Ja, det er fint å se dere at det kommer en lørdagskveld og vil høre Guds ord. Og det er stort å få være sammen om ordet. Jeg kjenner nesten trangt å forklare litt det jeg hadde sagt til Karin. Det er jo kjekt å se og høre at det er noen som er villige til å ha et åpningsord. Nå var jeg borte i dag hjemme til Bjørnar med når jeg levde at de egentlig sporet de når de kom på møte. Og det virket jo voldsomt skremmende for mange at en kunne bli spurt om å åpne nett når en kom. Men tanken var da at som kristne skulle vi ikke gå ut i dagen uten å ha et ord å gå på. Så enten du skal åpne eller ikke, så må du ha et ord med deg, ikke sant? Så det er ikke meningen da at du først skal hjem og finne noe når du skal vitne. Men du skal få vitne om det du har sett og hørt. Nå er det tider der en ikke syns en ser noe, og det er en ærlig sak. Det er mørkt, og da sitter en kanskje mer med et bønnrop enn et vitnesbyrd. Så det er tider der det er nesten naturlig at en sier nei, jeg har mest lyst til å høre i dag. Men på det jevne skulle en kristen ha et ord. Det er ikke sikkert du skal bruke det til åpning, men har du fått et ord som er godt for deg i dag, så var det der du skulle lest til åpning. Og da må du ikke gå hjem og finne noe når det blir spurt om å åpne, men du må spørre, er det ikke sånn at jeg vanligvis har et ord å gå på om dagene? Det er kanskje at jeg må begynne å leve med ordet og Gud på en annen måte. Så jeg har et vitnesbyrd. Nå er jeg litt glad i noe på Karmøy også. Og det var en ting de sa, ikke å åpne møte. For da mente de at det var bare Gud som kunne. Åpne så et møte ble åpent. Derfor brukte de å si at de skulle innlede. Og så ba en om at Gud ville åpne, så det ble et åpent møte. Det vil si et møte der Gud fikk åpne hjertet vårt for Guds ord. Og derfor tror jeg det er en misforståelse at en innledning, da, nå får jeg heller meg til det jeg sier, ikke sant? Vi har jo ventet oss til språkbruken. Hvis vi bare er klar over hva vi mener, så er ikke det så farlig. Men en misforståelse at det skal være en mini-andakt. Det er mange ganger det som åpner aller mest, er bare at det blir lest det ordet som personen er blitt trøstet, oppvekt med, og det blir bedt inderlig til Gud om at han kommer ned. Jeg tror det kan være greit å ta det fram. Nå skal ikke vi prøve å gjøre alle til helt like, og alt skal være likt. Det er ikke mitt poeng, men jeg tror det er ofte litt misforstått. Det gjelder kanskje litt på vitnesbyrd også. En føler det må sige så mye. Nei, kommer det så er godt for deg. Og du kan trygt slutte når du har sagt det, så lå det på hjertet. Ja. Ja, nå har jeg noe mer enn nok med meg selv til vanlig når det gjelder disse sakene også, så det får være. Men nå skal vi prøve å dele et Guds ord i lag, og da er det slik at jeg lovde jeg skulle gå mer inn på de spørsmål som var kommet. Og nå er det slik at det er tre spørsmål som går mye i samme lei. Og det ene da lyder sånn, det står i Bibelen, skikter ikke lik med denne verden. Hva ligger det i det uttrykket? Hva er skadelig for kristen å være med på? Vi skal stoppe opptak og alt og svare mer konkret på spørsmålet ellers. Men jeg har lyst til å lese den teksten og si litt om det i talen i dag, utifra Guds ord. Og derfor skal vi prøve å lese ifra Romabrevet 12. Det gjorde jeg faktisk sitt til hva jeg også, og det gjør ingenting. Vi ber i sammen først. Ja, Herre Jesus, vi er her for ditt ansikt, og vi takker deg for vi får tro du er med oss. For du har sagt at to eller tre er samlet i ditt navn, der er du. Og så vil vi be deg om en ting, Jesus, at vi får ha et høyrendes øyre
att du själv vill tala ditt ord in i våra hjärta, så det i sannhet kunde bli öppet. Jesus, jag ber om din helige ande. Amen. Romarbrevet 12, i to første vers. Jeg formaner dykk altså, brør, ved Guds miskunn, at det byr fram lekammene dykker som et levende og heilagt offer til Guds ugna. Dette er dykker åndelige gudstjeneste. Og skikker dykk ikke likt med denne vera, men la dykk omskapa ved at hugen dykker vært oppat nya, så de kan dømme om hva som er Guds vilje, det gode, det som han har hugna i, det fullkomne. Det er blitt viktig for meg stund å si litt om formaningene, og i det hele om Guds lov. For formaningene er i grunn ingenting annet enn Guds hellige lov, hans gode vilje med oss mennesker altså, anvendt på de kristne sitt liv. Nå vet vi at Guds lov har flere gjerninger. Gud har gitt den flere gjerninger å gjøre. For det første skal Guds lov, den skal gjøre det levligt på jord. Gud har altså vist hvordan han vil med mennesker skal være mot hverandre. Og der Guds vilje blir følt, der blir det et godt samfunn. Og slik sett skal myndighetene også straffe når det gjelder andre tavler, der som er stikk imot Guds vilje. Og de skal rose det gode, for Gud vil med sin lov holde synden i tømme, så ikke den får utfolde seg fritt. Og du kan tro hadde folk hadde med levd etter Guds bud, hadde ikke vært nødvendig med politi da. Ja, ja, noen ting gjør de som ikke har med akkurat sånn kriminalitet å gjøre, la det være dommen. Men da hadde det vært godt å leve. Da hadde det ikke vært noen som hadde sviktet hverandre i ekteskapet. Da hadde det ikke vært noen som var stygge med hverandre, ulydige mot foreldre. Det hadde ikke vært foreldre som plagde ungene sine, eller var tokta på en måte så det ikke var godt. Det hadde ikke vært noen som snakket usant, eller noen som måtte låse dørene for noen stal. Det er Guds vilje å holde synden i tømme. Så Gud har omsorg for denne jord som er falt, og på den måten at han vil det skal være orden i samfunnet. Nå vet vi at når menneskene ikke vil bøye seg for det Gud har åpenbart, så kan det hende at Gud må gi menneskene over til synden. Så synden sin makt får lov å begynne å herske, og Gud slutter å holde igjen ondskapen. Da fløymer synden over til det blir forferdelig. Og vi kan jo frykte med tanke på det vi ser rundt oss i landet, at situasjonen er sånn at Gud holder på å dra hånden sin tilbake og gir folk og land over til syndens makt. Altså først, den samfunnsmessige bruk. For det andre av det hovedoppdraget til Guds lov, er å avdekke synden og gjøre oss skyldige for Gud, så vi ser vår synd og får bruk for en redningsmann. Det er Guds lov som kan gjøre. Mennesker vet ikke hvor galt det er med dem. For Gud ved sin lov får gjøre synd og levende, så en blir overvettes syndig ved budet, står det. Ja. Lov hun kom til så fallet skulle bli stort. Så der Guds lov får inn i samvittigheten, der blir ikke synden en liten sak, men fallet blir så stort, og jeg blir så hjelpeløs, ja, den store jeg som tror så på seg selv, han dør. Greier ikke mer.
blir hjelpeløs og fortapt. Skyldig for Gud. Ja, alt av lov hun sier, det taler hun til de som har lov, så hver munn skal lukkes, stå uten unnskyldning altså, og hele verden blir skyldig for Gud. Så når Guds lov forkynnes rett, så blir hele verden, alle som tar ordet til seg, blir skyldig for Gud. Og har ingenting å si til forsvar. Da, den gjerningen gjør Gud fortsatt i en kristen sitt liv. For en kristen har fortsatt kjødet, så i åndelig sammenheng hører til til verden. Så Gud må la loven ligge på kjøttet og avsløre hovmod, horeri, løgn, baktale, fortsatt i en kristens liv, for at han skal kjenne sin synd. Slutter Guds lov etter den andre bruk å virke på en kristen, så får han ikke lenger bruk for Jesus. Ved loven kommer syndens, eller kommer syndens erkjennelse, også for en kristen. Det er viktig. Det er lærdommer innimellom som sier at det kristne ikke skal høre loven. Og da mener de andre bruk. Det er ikke sant. Hadde vi vært bedre ånd, så hadde vi ikke trengt loven. Og i himmelen trenger vi ikke loven, for da er den fullkomment i vårt eget hjerte. Men så lenge vi har et kjøtt, så trenger Gud utifra ved loven avsløre synden. Så jeg alltid blir en fattig nådetigger. Hele livet. Og slik skal han ikke bare en gang være toktemester til Kristus, men gjennom livet skal Guds lov være toktemester til Kristus. Skal rive sånn egenrettferdigheten som vil bygge seg opp igjen. Du har ikke vært lenge kristen, før du merker at det jeg lukkes deg lite grann, så begynner du å tenke, ja nå har jeg det. Og så begynner du å stige opp i en ny klasse, ikke sant? Og så må Gud med sin lov gjøre deg hjelpløs og liten igjen. Og da må ikke du tenke at det Kristus ikke er lov. Kristus som eksempel er loven. Sånn skal du være. Så når du måler deg med Kristi eksempel, så måler du deg med loven. Så er det den tredje bruk. Og det er der formaningene, nå virker Guds lov på alle måtene samtidig. Det er Guds ånd som gjør det. Men i ordet er det en ting som er i forgrunnen. Og når det gjelder formaningene, så er det det som jeg gjerne kaller, i alle fall i Luthers språkbruk, for lovens tredje bruk. En kristen er ikke lenger under loven. Det vil si, loven ligger ikke mellom en kristen og Gud. Da er han fri. Det er ingenting som skal oppfølges mellom en kristen og Gud. For der har Kristus oppfylt hele loven. Men loven skal være en kristen sin lærer, ikke dommer. Han er fri fra dommen. Men han skal være en kristens veileder, lærer. Så hadde vi vært fullkomne, som jeg sa, så hadde vi hatt Guds lov inni oss, fullkomment. Så hadde vi visst umiddelbart hva som var rett og galt. Men på grunn av kjøtet så blir det usikker for oss. Hvor går veien? Hva er rett? Så kommer formaningene. Sånn skal du leve. Sånn skal du vandre. Det er altså leveregler for det nye livet. Leveregler gjør ikke et menneske levende. Jeg vet det godt. Men det er ikke så galne at det vil hive vekk alle leveregler for det. For det om de ikke gjør levende. Det er veldig nyttig for de som er levende. Å lære seg å oppføre seg rett. De gir ikke liv. Men det viser hvordan livet skal leves.
veileder, eller guide, sier de på engelsk. Det er lovens tredje bruk. Og da er det voldsomt viktig å få med det, at det nå kommer vi til der han begynner å formane, veilede de kristne hvordan de skal leve i den nye verden, nå når de er frelst. Kom inn i Guds rike og er levende gjort. Så begynner han å skal veilede de hvordan skal vi leve som Guds barn. Og da er det veldig viktig å legge merke til et lite ord her. Jeg formaner dykk ved Guds miskunn. Der er drivkraften til det hele. Guds miskunn. Formaningene kan ikke drive deg til et hellig liv. De kan for så vidt oppmuntre og tilskynde, men drivkraften, den verte alltid Guds miskunn. Det er åpenbart i Kristus. Så loven, den skal drive deg til Kristus. Og det er Kristus som driver deg til hellig liv. Sånn er det alltid. Og da er det Kristus som stedfortreder og frelser og forsoner. Jeg formaner dykk ved Guds miskunn. Tenk på den slaveflokken som han Livingston hadde kjøpt fri. Så står de, hva skal vi nå gjøre? Så kommer de bort den og så sier, du har kjøpt oss fri. Du må være en god herre å tjene. Vi må få være hos deg. Hva er Guds miskunn? At Jesus har flyttet deg. Gud har flyttet deg ifra plassen under dommen og synden og døden. Over i en ny verden. Der du er fri ifra synden. Du er fri ifra dommen. Og du er blitt Guds barn og hans kjære barn. Det er Guds miskunn. Han har flyttet meg over en ny verden. Og da viser han for eksempel i kapittel 6, når han sier, vi døde med Kristus. Når han var ved dåpen og tro og bunden sammen med Kristus, så døde du. Så du sluttet av livet som et syndig menneske, og ble gravlagt, ferdig med han. Og så står du opp igjen i en ny verden. Der du er hellig og ren og fullkommen. Ikke for det du har gjort, men fordi du er Jesus og bundet sammen med han, så er du levende for Gud i Kristus Jesus. Derfor skal du få se deg i speilen, og da skal du huske det to speil i ordet. Dette må du huske. En er loven, og når du speiler deg i loven, så blir du syndig. Og det skal loven. Han skal gjøre deg syndig. Men du må ikke bare spegle deg i loven. Du skal også spegle deg i evangeliet. Og hva ser du når du ser i evangeliet speil? Jeg er hellig og ren. Fullkommen i Jesus. Jeg er som jeg aldri hadde syndet. Jeg er i Jesus fullkommen. Har du speglet deg i evangeliet? Du skal få se at du i Jesus står for Gud, så du har oppfylt alle Guds bud. Fullkommen, ren, levende, himmelarving. Der er ingen dommer, ingen synd mer, ingenting så galt. Du er i Jesus som om ingenting har gått galt. Så skal du få spegle deg i Jesus. Og da ser du at du står i de fineste klærne. Ja, du står for Gud som om du aldri hadde syndet. Og dette er ikke noe liten sak, men det er avgjørende for det hellige liv. Og nå vil jeg, det er mange arbeidsfolk her, og de skal forstå dette veldig godt. Når er det reddeste for skiten? Er det når de går i arbeidskjeladressen som er så skiten fra før? Da er du veldig redd om du redner bort i en skiten bil eller i traktor eller hva? Går voldsomt utenom sølen og alt. Nei, det betyr ingenting. Du er så skjeten likevel. Men når du står i findressen, konfirmasjonsdressen for de unge, eller bryllupsdressen, eller hva det nå skal være, da går du veldig forsiktig.
du er så redd for å skitne deg når du går i fintkledda. Skal du begynne å leve et hellig liv, så må du først være kledd i hellighet og fullkommenhet i Kristus. Da først begynner du å vandre hellig. Du må være kledd i finklærne. Du må være hellig for å kunne bli helliggjort i livet. Så derfor skal du få lov å se deg ved Guds miskunn allerede fullkommen, hellig, ren, far, mor, kona, mann, barn. Skal se at jeg er fullkommen i Kristus. Og da skal jeg begynne å vandre som den fullkomne jeg er i Kristus. Hellig i all de fer. Og det første vi da formanes med her, er at vi skal få offre oss selv, legeme. Sånn som altså jeg siterte fra Livingston, du har kjøpt oss fri. Du må være en god herre å tjene. Kan vi få være hos deg? Og så gir du deg selv til Jesus. Du skal eie legemet mitt. Jeg frakjenner meg retten til meg selv. Du som kjøpte meg med blod. Du skal få eie meg med liv og sjel. Så offrer du deg selv. Og så vet du, den hånden er ikke lenger min. Men den er Jesus i. Disse øynene er ikke lenger mine, men de er Jesus sine. Så er du innvikt til Gud. Jeg eier ikke lenger kroppen min, for jeg har gitt den bort. Og det skal jeg fortsette med som i åndelige gudstjeneste. For Guds miskunns skyld og gi meg selv. Skal du begynne med hver dag da? Skal du begynne med å takke Gud? For han i Jesus har frelst deg. Du ser frelst. Og om du ikke er frelst, så skal du springe og skynde deg til Jesus og rope, frels meg Jesus. Redd meg sjel. Jeg må få del i deg også. Men du ser frelst, du skal få begynne å takke han for han har gjort deg fri. At du får stå for Gud som om du aldri hadde syndet. Og takke Jesus for han døde. Han tok plassen i dommen og døden. Og så står du løs og fri fra synden og alt. Og så bøyer du dine kne og takker Jesus. Og så offrer du deg selv. Jesus, du skal ha meg i dag også. Jeg er ikke lenger min. Ta mitt liv. Denne dagen skal være din, Jesus. La deg ord jeg sier være ord til de herre. La ikke mine øyne se etter noe som ikke du godkjenner. Og da fører det med seg enda en ting, at når du har innvidd deg selv til Gud, så har du også innvidd alt du eier til Gud. Det er flotte hus, det er så kjekt oppe på Seleset når det bygges og ordnes med nye hus. Og det er så greit å få se hvordan det blir. Det er noe som jeg har lyst til å si til oss som har så greie hus. Det må stå innvidd til Gud. Dette huset skal tilhøre han som kjøpte meg med blod. Det som skjer i dette huset skal være under hans vilje. Og så skal det stå til hans disposisjon. Hele huset. Bil. Datamaskin, det tror jeg er viktig å si. Heng et bilde til den korsfestede kanskje, at med datamaskiner, særlig hvis du er fristet til å se det du ikke skulle. Og så sier du, helga til Herren. Denne maskinen hører Jesus til. Innvikt til Gud. Du har gitt deg med liv og sjel. Jesus skal være Herre i mitt liv. Og derfor skal heller ikke datamaskinen brukes til noe som er imot hans vilje.
og slik alle ting. Og da skjønner du at du kommer til å måtte gå en ganske annen vei enn verden gjør. For verden spør etter hva vil jeg? En kristen spør etter hva vil Gud? Og den viljen som vi har etter syndefallet, den har retning bort ifra Gud. Og derfor er det livsfarlig å begynne å skikke seg likt denne verden. Så har retning mot Guds vilje. Og mot et stikk motsatt mål. Den som drives av verdens ånd mot fortapelsen etter djevelen sitt løp. Og den som drives av Guds ånd mot himmelen. Kan det bli likt? Så motsatt. Der verden spør etter hva vil jeg, der heter oss kristen, hva vil du? Tror du det blir likt? Og derfor står det salig er den som ikke vandrer etter råd fra gudløse mennesker. Ikke står på veien med syndere og ikke sitter i setet med spottere. Det er en annen vei. Skikker du ikke likt denne verden. Det er ikke denne verden som skal lære kristen hvordan han skal leve. Ikke i forhold til Gud. Ikke i forhold til helligdagen. Ikke i forhold til mor og far og barn og hustru og mann. Ikke denne verden. Det er Guds ord som skal lære en kristen hvordan han skal leve. Og det vil føre deg stikk i strid med denne verden så mange ganger. For å hjelpe, du har en annen mål og en annen Herre. Det er ikke denne verden som skal lære en kristen hvordan han skal tenke om abort. Det er Gud. Og Gud skapte et liv, så har han forbudt å ta det. Og så blir kristen tvert imot. I forhold til ekteskap, forlovelse, kjærlighetsforhold. Skikker du ikke likt denne verden? Det er ingen målestokk for deg. Det er Guds vilje du skal måle deg etter. I forhold til det som er flørt å gjøre, det er alminnelig godkjent i ungdomssammenheng at en har lov å flørte med det motsatte kjønn. Det er ikke bare det heller nå. Når en kristen skal begynne å tenke sånn at han skal ha forhold til et menneske, så det er ett mål. Et kristent ekteskap. Og da skal ikke spille med følelser i egen interesse. Eller i uren lyst. Men det skal være mål. Ekteskaps livslang troskap. Og har en ikke det målet, så skal ikke en involvere noen på den måten. Ja, et eksempel. Det blir en annen vei. Og jeg skal gå mer inn på det når vi skal svare mer konkret på spørsmål og etter tal. Litt forskjellige ting som var spurt om. Nå vet du da at dette her kan du ikke tvinges til. Den som må tvinges, han har ikke gjort det første verset her, etter det verset. Du kan ikke tvinges til å tjene Gud. For da blir det øynetjenere som gjør det i det ytre, men ikke i hjertet. Og derfor kan vi sette opp voldsomt mange regler, men det hjelper i grunn ikke hvis ikke hjerteforholdet er rett. Og derfor er det en ting som er så viktig, skal du kunne leve på en annen måte, men bli fornyet. Jakob stod der. Bli omskapt ved at hugen dykker vært oppåt nye. Fornyelsen av sinnet, altså. Bli ikke sinnet ditt fornyet, så blir kristendommen enten verslighet eller trelldom. Det er verslighet da også, forresten. Trelldom. Det første er å snakke om den grunnleggende fornyelsen som heter å bli født på ny. Det er den grunnleggende fornyelsen.
der du får et nytt hjerte av den hellige ånd i hjertet. Et hjerte som vil. Ja, Jesus, du skal få eie mitt liv. Du har frelst min sjel. Du er det største som har hendt meg. Jeg må forfølge deg. Det er den grunnleggende fornyelse, og det skjer det fort i et nu, kanskje. Det gjør jo det egentlig, men det er ikke alltid det virker sånn. Noen ganger er det sånn seig nordisk soloppgang. Det tar lang tid ifra det begynner å lysne. Men ifra det øyeblikket en finner sitt håp og sitt trøst i Jesus. Sånn at hjertet er rettet på Jesus, så er en frelst. Om en ikke har visshet. Hungerstruo er også en frelsende tru når du griper til Kristus. Det er så. Men det er godt å komme til visshet og få gleden i Gud. Men den gleden er ikke noe som en gang alltid. Det er ikke Guds liv vel. Det går an å komme bort ifra Gud. Skal du ikke kristendommen bli strev, og mange av dere har kjent det går en liten stund, du var så glad og så tent, så gikk det en stund, og så ble det en grunn strev. Hele forvandlingen ble et strev. Ha? Ja, men da må du lese skriften, for her står det forvandlingen ved fornyelsen av deres sinn. Er det noen i Steinsdalen så trenger fornyelse i sinne. Jeg trenger se han igjen. Sett meg så jeg ser deg, Jesus. Sett meg opp til deg. Jeg må få se deg igjen. Jeg trenger fornyelsen i sinne. Så det igjen sier ja i mitt hjerte til Guds lov. Til Guds vilje. Og slutter den fornyelsen, så mister du evnen til å kunne skikke deg annerledes enn verden. For legg merke til den hensiktssetningen som står her. Så det kan prøve, bli fornyet i sinnet, så det kan prøve hva som er Guds vilje. Det står ikke ferdigt om alt, ser du. Det er mye. Ikke vi kommer bort om dagene, det ikke står ordet om i Bibelen. Mange spørsmål. Og derfor trenger det bli en vekst i å erkjenne hva som er Guds vilje. Og den veksten skjer der sinnet blir stadig fornyet, og der en ikke skikker seg likt denne verden. Slutter fornyelsen sånn at du begynner å tenke på verdensvis, da mister du evnen til hva som dømmer om hva som er Guds vilje i livet. For at jeg kan prøve, dømme om altså, undersøke og finne ut av hva som er Guds vilje, det gode, det som han har hugnet i, det fullkomne. Hvis det hadde sittet i Filippabrevet, så hadde du lignende ord. Der står det i begynnelsen, jeg skal finne det til dere. Jeg har fått ny bibel, så den er så smal i bladene ennå, at det er nesten helt umulig å bla. Det er godt vi kan. Ja, så ber han for de hellige i Filippi, og så skal du høre hva han ber om. Og dette ber jeg om, at kjærleken dykker må være mer og mer rik på kunnskap og all innsikt, slik at de kan dømme om hva som er rett, i de ymse spørsmålene, så det kan stå rene og uten lyte til Kristi dag, fylt av rettsforfrukt ved Jesus Kristus, Gud til lov og ære. At kjærleken dykker må være mer og mer rik på kunnskap og all innsikt, slik at det kan dømme om hva som er rett i de ymse spørsmålene. Det er altså ikke sånn at det ligger ferdigt i det øyeblikket du blir født på ny, så du kan vete alt. Nei, det gjør du ikke. Du kommer bort i mange ting, og derfor vil han at
de skal bli mer og mer rik på innsikt, slik at de kunne dømme om hva som er rett. Men slutta den åndelige fornyelsen, og begynner du å skikke deg lik denne verden, så mister du evnen til å dømme om hva som er Guds vilje. Skikk deg ikke likt med denne verden, men la deg omskape ved fornyelsen av sinn, for at, så kommer frukten, det kan dømme om hva som er Guds vilje. Det gode, det som han har hugnet i, det fullkomne. Og der er jo eksempel på at de kristne ikke har hatt det rette skjønn. Det blir spørsmål om musikk, så jeg skal gå litt mer inn på. Jeg må få litt tid etterpå, så er det sant? Det skal være to taler i dag. Og derfor må jeg snart slutte nå. Men det har vært tider der en for sikkerhets skyld har tatt bort det aller meste av musikk. Sånn at den har verken ville hatt, ja, på Bachs tid for eksempel, Johann Sebastian Bach, stor, skulle til å si himmelsk musikk. Men det var pietister som tok, nei, vi må få vekk all spilling, for det kan jo dras bort ifra Gud. Ja, det er sant, alt kan dra deg bort ifra Gud, det kan fin natur også da. Hvis du blir så oppslukt av å være i naturen, at det fører deg bort ifra ordet. Men naturen er ikke syndig. Ikke i den mening verden er ond. Og det står ikke at vi for sikkerhets skyld skal holde oss bort ifra alt. Men det står alt som er rent, alt som er æreverdt, legg vind på det. Så her er noe som det går an å gå for langt. Og hva som skjer da når en hiver ut nesten all musikk? Da skjer det at en slutter å kunne skilje mellom god og ond. Rein og urein. Og så kommer det til slutt til et punkt der så i stor grad har skjedd i bedehusbevegelsen, der en ser at ja, men det kan jo ikke være rett. Men hva gjør en da? Da går en i motsatt grøft og tar inn alt. Rent og ureint. Og så får en inn all den nedbrytende musikken. En har ikke lært å skilje og dømme om hva som er rett. Bare et eksempel. Ja vel. Jeg kommer som sagt tilbake til dette når vi skal svare på de spørsmål som har kommet. Men derfor er det her vi som kristne kalt til å gå en annen vei enn denne verden. Vi skal spørre, hva vil Gud? Hva er rett i hans øye? Han eier mitt legeme, og så skal du bli fornyet ved synet på Jesus hver dag, så har du en hjertelige trongen i hjertet. Jesus, du skal eie livet mitt. Det som du vil jeg gjøre. Det som er rett i dine øyne. Og så gransker du ordet, og så lever du med Gud, og så øker innsikten din hva som er rett. Og så bruker du de nådegave som Gud har gitt til å forklare ordet, til å rettlede. Og så vekser du i erkjennelse. Ja, her går veien. Ja, sånn er det rett. Og så prøver du hva som er Guds vilje. Det gode. Det som han har hugnet i. Det fullkomne. Ja, det var i grunnen dette jeg hadde på hjertet til dere i dag. Og nå er det slik at dette ordet heller har ikke noen virkning hvis vi ikke gjør etter det. Handler etter det. Og derfor er det så om å gjøre at du har sett Jesus sånn at du med villigt hjerte offrer deg selv. Tenk om det kunne være en offertjeneste som ble fornyet eller startet på møte i dag. Der det var en flokk, steinstalen, eller så høyre på opptak. Så begynte å stige fram for Gud med livet sitt, for Jesus skyld, ga seg med liv og sjel til Jesus. Du skal eie livet mitt.
at nå skal du være Herre over mitt liv i alle deler. Kjære Herre Jesus, vi takker deg for ditt ord. Jesus, meg selv jeg deg bringer, legger meg ned for ditt fot. At du meg evig skal eie, jeg er jo kjøpt med ditt blod. Jeg har lyst til å takke deg for du kjøpte oss. Kjøpte meg fri fra min synd. Tok straffa og løste meg med blod. Takk, Jesus, for at jeg skal være fri fra alle mine synder. At fra Guds lov og fra forbannelsen, fra fortapelsen, og fra et evig heim hos deg. Og takk for å forstå for deg som jeg aldri hadde syndet, kjære Gud. Og nå takker jeg for at jeg skal få lov å by meg fram for deg, så en som ifra døde er blitt levende. Ta nå livet mitt, Herre Jesus, og de som sitter her, alle sammen, så hører jeg til. At vi må høre deg til i livet. La ikke oss leve i noe som ikke du vedkjenner deg. Og la oss få være rike på de gjerninger du vil ha oss i, Herre Jesus. Og gi oss den innsikt at vi kan dømme om hva som er din vilje. Det gode som du har hugnet i. Det fullkomne. Og vil du gjøre det sånn at heimen og alt som står til vår disposisjon kan være helga til deg, Herre. Du er verd våre liv, og du er verd vår evighet. Amen. Kanskje vi kan synge på den på 512, tror jeg det. Hva skal jeg gi til min frelser?